Hei og velkommen til Retrospill, og velkommen til en ny episode med Mario Maker Mandag! I forrige episode så lagde faktisk Thomas en bane som jeg ikke klarte å gjennomføre. Men denne gangen så har vi bestemt oss for å lage en bane der det må være høyt tempo. Og banen til Thomas heter Spring fort og hoppe høyt. Jaha, ok. Jeg tar fart og løper. What? Hvordan i helst ikke kommer man helt bort dit? Ja da! Ah, shit. Ok, jeg må kanskje ta en spin jump flere ganger. Sånne baner som dette her elsker jeg. Jeg synes det er så sykt gøy. Jeg føler jeg kommer i hvert fall fremover for hver gang. Sånn som forrige bane, der sto jeg jo stille hele tiden. Jeg ble jævlig sur da. Irritert på denne banen. Det som med disse type baner her er at man må være veldig konsentrert, og da er det ekstremt vanskelig å snakke samtidig. En veldig vanskelig start, synes jeg. Altså, forrige gang så ble jeg jo så jævlig sur, og denne gangen her så er jeg liksom, nå er jeg klar for å holde spiriten opp. Denne gangen her så er jeg klar for å holde spiriten oppe. Ikke bli så sur som sist. Det er ikke noe gøy å se når man blir så sur. Jeg synes i hvert fall ikke det er gøy å sitte og redigere det. Nå skal jeg prøve å holde meg glad og fornøyd. Kom an! Yes! Her, wall jumping. Nei! Litt for kjapp. Ok, den må jeg spinne opp på. Altså, sånne type baner som dette liker jeg veldig godt. Man må være et høyt tempo, og man er i bevegelse hele tiden. Forrige bane, nå snakker jeg veldig mye om forrige bane, men forrige bane, den banen som jeg spilte siste gang, det var for mye venting igjen. Det var noe av det som gjorde meg så sykt utålmodig. Hva er det jeg gjør der? Man har liksom gjort sånn at man akkurat klarer det. Jeg har lovt meg selv at i dag skal jeg ikke rage. Dette skal være en koselig og rolig episode av... Jeg merker at pulsen begynner å stige litt sånn sagt, men sikkert oppover. Nei! Hva er det? Jeg er for utålmodig. Det er bra at han ikke har satt på sånn autoscrolling, fordi at det hadde gjort saken ganske mye verre. Nei! Ok, hva gjør jeg der? På banen som jeg lagde denne uka, så satt jeg på autoscrolling, og det er jo på en måte for å prøve å presse tempo opp litt. Ah! Jeg trykker på den jeg lurer på om knappen min er litt fekka eller sånn. Nei! Nei, min bra! Yes! Jeg skal ikke bli sur. Jeg skal ikke bli sur. Nei! Holder vi på fart og hopper! Nei, faen så, jeg vet liksom når jeg gjør det dårlig. Du kødde med meg, jeg trykker! Det er når man må være liksom helt på kant når man hopper, så er jeg så redd for å trykke for tidlig. Jeg skjønner ikke hvorfor han skal lage så jævlig, gjøre det så jævlig vanskelig i starten. Kan du ikke det minste lage noe litt lettere nå i starten, sånn at jeg i hvert fall blir motivert til å fortsette på resten av banen når jeg holder på med dette dritet her? Da blir jeg faen meg forbannet. Det er sikkert så sykt irriterende å se på. Jeg skjønner ikke at dette her er den serien som gjør det best på min kanal, fordi at det er jo et fucking mareritt å sitte og se på dette her. Se på noen som suger så hardt i Mario som jeg gjør. Kom an! Kom an! Nei! Jeg tror kanskje jeg har blitt dårligere i Mario Maker i det siste. Jeg har kanskje spilt for lite i det siste. Nei! Oho! Nei! Nei! Faen altså, jeg må vente i denne banen. Faen altså, kan jeg ikke bare lage en bane der jeg kan gå rett på? Åh! Hvorfor får man gjøre det med vilje? Faen! Åh! Jeg står seriøst og venter i 10 sekunder på hver fucking gang. Kan jeg ikke bare lage en bane der man går rett på? Nei! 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 Men det er ikke det at, på en måte, det at jeg ikke klarer det som gjør meg irritert. Det som gjør meg irritert er at jeg må stå her og vente på den jævla Koopaen. Åh! Dette her skulle liksom være en bane der det var høyt tempo. Altså, det er høyt tempo når jeg først kom i gang. Men det tar jo 100 år før jeg kommer forbi den dritt faens skiten her. Du kødde med meg. Nei!
Kunne han ikke bare plassert den litt sånn at jeg slapp å vente? Høyt tempo! Nei! Nei! Å, den flammen ut av den forbanna piranha-planten! Nei! Hæ? Skal jeg walljumpe der? Holy fuck! No! Oh, child! Jeg begynner å få litt teken på starten nå, men jeg må fremdeles stå og vente, og det gjør meg forbanna. Fleskefaen! Jeg skjønner ikke hvorfor jeg hopper over han. Jeg er alt for ivrig. Herregud, jeg kommer videre. Faen. Jeg kommer litt lenger i hvert fall. Men dette her er sånn bane der jeg holder faktisk pusten når jeg spiller det. Nå begynner jeg å gå mot en time spilling allerede. Satan! Det er snakk om et hundredel sekund der. Dette her blir ikke en sånn veldig snakksalig episode. Det blir bare rene reaksjoner. Man må være så sinnssykt nøye. Oldemora til helvete! Å, jeg hoppet for tidlig igjen! Jeg trykker! Jeg skal prøve å bare spille på skjermen her. Kanskje det er bedre? Nei, nå er jeg blitt så vant med å se her at det nytter ikke. Altså, jeg trykker jo på spinn-knappen! Jeg vet at det er jævla fucka å drive og klage på at det er kontrollen sin feil. Den har fått kjørt seg ganske hardt da. Spesielt etter vi begynte med Mario Maker Mondo, så har det gått ganske unna med denne kontrollen her. Svarte rævhål! Da vi begynte med Mario Maker Mondo sist, så holdt vi jo på en gang i uka. Men nå, siden det tar så jæklig lang tid å spille inn hver gang, så har vi bestemt oss for at det blir annet hver uke, maks. Herregud, jeg kommer forbi! Nei! Hvorfor var det sånn nå på toppen der? Ok, nå har jeg byttet kontroller til Pro-kontrolleren. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke har spilt med den Pro-kontrolleren før. Det er jo så mye bedre å sitte med denne. Knappen responderte faktisk bedre. Jeg lurer på om den andre, altså at den begynner å bli slitt nå. Men jeg kjenner i hvert fall at ZR-knappen er ganske mye mer sånn, det er litt mer klikk igjen. Men jeg er veldig spent på om det kommer Mario Maker til Switch, fordi at det kunne vært noe. Flere ting, for eksempel slopes og sånn som er i Mario 3. Nei! Jeg hadde et lite sekund med usikkerhet der, og det gjorde at jeg bare... Det gjorde at jeg feilet. Man må ha nødt til å gå inn i denne banen med 100% selvsikkerhet. Men ja, det hadde vært veldig interessant å se hva de kunne gjort med dette her for Switch. Det har jo kommet til 3D, så nå, jeg har ikke spilt det, men jeg har hørt at det ikke er like bra. Problemet er jo at man ikke kan spille med skjermen og på TV-en samtidig, men faktisk, jeg tror aldri jeg har brukt den funksjonen på Wii U-en. Sånn som jeg pleier å gjøre, så er det jo egentlig bare å lage banene på forhånd, bare på gamepaden, og så spille banene på TV-en. Så sånn sett så hadde det sikkert ikke vært noe problem å ha det på Switchen. Men i så fall så håper jeg det er et nytt spill, at det er Mario Maker 2. Jeg kommer jo mest sannsynlig til å kjøpe Mario Kart Deluxe, selv om jeg har det til Wii U'en. Men så er det jo den battle-moden da, som gjør at jeg har lyst på Mario Kart Deluxe. Å betale full pris igjen. Det som hadde vært bra hadde jo vært om det hadde vært en sånn overføringspris for de som allerede har spillet, men det tviler jeg på at de kommer til å gjøre. Herregud, yes! Nå holder hjertet mitt på å falle ut av kroppen min. Nei!
har jo faktisk holdt på i over en time nå, og 90% av tiden har jeg jo bare brukt på... denne første delen her. Det er litt sånn, når man først kommer i gang, så er dette her faktisk en ganske gøy bane. Nei! Det var bedre med denne her, altså. Jeg kan ikke skjønne vi har spilt Mario Maker 6 ganger, og dette her er første gang jeg bruker Pro-kontrolleren min. Altså, jeg har jo brukt den en del ellers, sånn utenom når vi lager videoer, men jo, jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke har tenkt på det. Så blir man litt mindre sliten i hånda jo, og holder den der feite, svære tingen. Egentlig, jeg synes jo egentlig Wii U gamepaden er veldig behagelig å holde i. Herregud! Ja! Yes! Ja! Shit, det kom så sykt ut av ingenting, den slutten der. Det føltes godt. Å, fytti grisen, det var deilig. Det er jo helt fantastisk. Se hvor glad jeg er nå. Utenom denne første Koopa-tropen i begynnelsen, så var det faktisk en veldig gøy bane. Så jeg anbefaler å sjekke den ut. Med barna som du har sett og som banen er, så er det kanskje litt lettere. Hvis du har noen forslag til hva vi kan ha som neste tema på Mario Maker Mandag, så gjerne legg igjen en kommentar. Og så ikke minst, trykk tommel opp og abonner, så kan du få vite når neste episode av Mario Maker Mandag blir. Tusen takk for at du så på. Yay!